Livet handler mange ganger ikke om hvordan har det, men hvordan en tar det. Vi skal møte en gutt som liker fart og spenning. Det er ballspill i skolegården på Saltvern skole i Bodø. På sidelinja sitter 9-årige Morten, som er sterkt rammet av cerebral parese, en sykdom som gjør at han ikke kan ta del i aktiviteten. Vanligvis er det sånn det er. Men i dag har mamma Linda kommet til skolen for å gi sønnen en helt spesiell opplevelse i bursdagsgave. Høyt oppi. Høyt oppi lufta, Debbie. Artig. Ja, veldig. Artig. Artig. Oppe på fjellet Keiservarden gjøres det klart for tandemhopp. Instruktøren fra Bodø Heng- og Paragliderklubb mottar klarsignal fra flytårnet. Ja, da har vi fått 2000 fot. Sikkerhetsutstyret festes grundig før hoppet. Mamma Linda er spent på sønns reaksjon. Morten er nemlig glad i fart og spenning. Så det er greit å gi han litt mer fart og spenning. Jeg bare håper at det ikke blir for mye. Man vil jo løftes mye høyere opp. Nei, nå kjenner jeg det i magen. Nå lurer jeg på om jeg skal snu meg bort en liten stund. Ja! I lufta over Nordlands største by får Morten også stifte nærmere bekjennskap med de kongelige. Den flyr går rett frem for oss. Det er lite ørn. Etter 45 minutter i perfekte vindforhold er det tid for å gå inn for landing. På bakken står en spent mamma og venter. Hei! Kjempevellykket, og helt klart noe han får gjøre på nytt igjen. Det var ikke den eneste turen det her. Skulle vi få her en gang? Til! En gang til!